vi noen nøkler da? Nøkler må vi ha. Ja. Det er jo første momentet er jo å komme inn i her. Da har jeg lært den teknikken nå. Da skal vi altså ha litt prøvestart av 1920-modell HCS. Da har vi da eieren på besøk her som skal bistå litt. Han har vel litt dreven i hvordan han gjør det, så jeg vet ikke om du kan peke og forklare hva du gjør etter hvert. Ja, men det første er vel at dette her er jo så den kan justere høy og lav tenning, så da drar jeg ned den litt i startprosedyren som vi bruker å gjøre, hjelpe på at den starter litt lettere, og så er jo tenningen blir lavere. Ja. Og så må man jo ha på, er jo vanlig tenningsnøkkel da, så her står det ignition on da, så man må forhåpentligvis få skrudd opp den. Da var jeg faktisk vridd nøkkelen på rett plass og gikk det. Slå på hovedstrømmen der i gulvet. Det er strømbryter, ja. Og så er det neste prosedyre, det er sånn vakuumsystem, så for å få pumpe trøkk, så det kommer noe, forhåpentligvis noe bensin fram i bagasseren. Ja. Så da, det er noe her på rundt to da. Men motoren har ikke noe bensinpumpe. Nei. Du gjør kun dette der, ja. Men ikke noe bensinpumpe, da. Men går tanken tom for trykk når du kjører sånn at pumpe på trykk? Ja, er, eller? I teorien så skal den ikke det, da, for den er sånn stengesystem her. Ja. Men det funker ikke 100%, så han må følge med, for dette er det under en, så kan du begynne å hoste rett. Begynner å hoste, og så stopper du fort, og så må vi sjokke da, så da er det en startknapp oppe under her, så da skal det forhåpentligvis se noe, hvis ikke jeg har glemt for mye da.